I 2013, for 6 år siden, så startet jeg med Fredløs-prosjektet. Jeg var i en kjip livssituasjon med en person som ikke var noe kul. Så jeg dro til slutt. I hvert fall for min del, så virket det 100% umulig. Jeg trodde virkelig at jeg var så fanget at jeg ikke hadde noe valg. Det er det en psykopat gjør. Man bryter deg ned og bygger deg opp, og bryter deg ned og bygger deg opp nesten systematisk. Så vil du tro at det der selv er noe galt med. Så det er liksom det er en ond sirkel. Altså den er virkelig ond. Jeg bare pakket noen småting i en ryggsekk, og så dro jeg, og det var det jeg hadde. Det var den ryggsekken, og så var det noen joggesko som var mer gaffateip enn joggesko, og en t-skjorte. Jeg var så redd, og jeg var så utslitt at jeg kjørte tog og trikk og t-bane og buss og båt og you name it jeg vet ikke hvor lenge. 3-4 dager, kanskje 2 uker, jeg vet ikke. Sånn begynner Fredløs. Det var en hel masse kjipe ting som måtte bearbeides og komme ut. Det var en lang prosess, og det var et langt lerret og gulne, som jeg hørte noen sa på båten i dag. Det tok forholdsvis mye energi og krefter liksom å kanalisere denne faenskapen og få det ut av hodet. Det ble mer en sånn der, som en sånn der nødbrems. Når jeg merket at ting begynte å boble over, og det, så måtte jeg bare holde på med musikk, som alltid har vært essensielt for meg på en måte, men særlig da, som ble mesteparten av Fredløs-låtene til. Det er ingen fasit på det. Noen av de her låtene er så gammel at jeg husker nesten ikke selv hvorfor jeg skrev dem. På det tidspunktet så visste jeg ikke helt hvor det her kom til å ende. Men så jeg tenkte det var greit å starte med en overtyre. Men det ble på en måte veldig stort, og det ble veldig... Hadde jeg skulle fulgt opp det, så hadde det blitt minst en dobbel-LP og 3 spin-off-serier ut av det, liksom. Så jeg ville bare få det ned på jorda. Ja, det er mange musikalske inspirasjonskilder her. Men vel så mye så er det kanskje... Det er litt den der tidlig 1900-talls omreisende sirkuskulturen som på en måte ble... Ja, det er jo nesten en subkultur i seg selv. For ikke å si en oppkultur. Fascinasjon for det som er litt... det som vi ikke vet så mye om. Det er litt sånn overnaturlige ting, og det er en... Det har vært en hel prosess bare å skrive det som står mellom linjen. Det er en rød tråd der, som er en slags parallellhistorie til det som foregår sånn rent direkte. Jeg fikk liksom tidlig et sånt her bilde på livet som en karusell, der du går på når du blir født. Og før eller senere så stopper den her karusellen. Og
hvem er du da, liksom? Hva har du gjort på veien? Jeg har på en måte hele tiden visst at det skulle bli de låtene. Jeg har ikke nødvendigvis visst hvordan de kom til å bli, men jeg har visst hvilken rolle de kom til å utfylle på plata. Hele essensen i Fredløs er jo noe så traust som livet og døden. Jeg har alltid vært glad i språk, på en måte, og veldig opptatt av blant annet hvor ordene kommer fra, og hvordan de brukes, ikke minst. Og det er mange etablerte ord som har fått nye betydninger i det her Fredløs-universet. For eksempel mørkeredsel, som i denne sammenhengen betyr dødsangst. Eller fredløs i seg selv. Altså, fredløs betyr jo du er faen meg død, vi tar deg. Liksom. Du får aldri fred. Ordet er ganske kraftige verktøy, på en måte. Du kan på en måte rokke ved ganske sånne her monumentale ting, liksom, med de rette ordene. Jeg kommer fra Tromsø. Jeg bodde her mesteparten av mitt liv. Jeg har spilt tromme siden jeg var 4 år. Da fikk jeg slagverk hos stefaren min. Armeriddet, det er kalt i februar. Det hører om masse helter som man kanskje ikke ser, eller så mange ser da. Det er på en måte en hyllest til de her personene. Som ei skjær av fryd fra hånd til munn, hver gang det glimter. Du går i for store spor, og du er fredløs nå. Det er kaldt i februar, du kjenner stormen bite. Det er ingen som spør om du er klar, du blir bare kastet inn i det. Og det er kaldt i februar. Jeg har fått mye god hjelp. Og det har vært så vanskelig for meg underveis å brenge sjela. Altså, det høres ut som en klisjé, men akkurat det er. Det er rett og slett skrekkelig skummelt å synge på norsk. Hvis du ikke mener det, så tryner du på hoppkanten. Det er ingen tjent med. Jeg har en drøm av Jørn Hoel, å sette sammen et band med rubbel og bit av folk jeg kjenner som spiller ting, og få spilt det her til folk, rett og slett. Jeg har sett for meg å gjøre det på Nesodden, en eller annen plass i skauen i nærheten, liksom, men i et sirkustelt. Og bandet på en måte skal være sirkusbandet.